Han har de seks tiddelene å gå på, hvis vi 193,5. Det ble jevnt her, 189, da skal Anders hvertfall være nummer to. Og det 2,9 mellom Idrøtsel og Anders Jakobsen. Og det ca. 2,5 meter. Han må over 191 meter. Jakobsen leder foran Morgenstern og Hautameker. Dette ser veldig godt ut for Vidølsel. Neida. Og da har Anders Jakobsen, dere! Anders Jakobsen har vunnet på hjemmebane sin tredje seier. Og det ikke ufortjent ut fra det han har vist 174,5 på Morgenstern. Det vel omtrent der vi har ham. Publikum har fått det de har kommet for. Anders Jakobsen har vunnet foran Morgenstern. Vidølsel 6. Hautameker nummer 3. Og her